Så fritt valg en god motivator i forhold til vårt arbeid knyttet til å forbedre både likestillingsvilkår og levekår på Agder. Det å begynne tidlig til å motivere den enkelte til å ta de valgene som de selv føler det beste, det viser seg jo en god måte å gjøre det på, og det jo det vi hører i mange sammenhenger. På andre områder så det allerede på barnehavestadiet at en ser, eller en kan kartlegge utfordringer som den enkelte barna har. Det viktig å sørge for at alle får like muligheter til å delta i samfunnslivet, i det arbeidet som vi står sammen med kommunene om og med alle andre private aktører for å utvikle denne landsdelen til å bli en god landsdel til å bo og leve i og vokse opp i. Hva mener du det viktigste fylkeskommunen kan gjøre som et tiltak, altså i det likestillingsarbeidet som gjøres? Hva det viktigste å fokusere på? Vi har jo satt i gang en god del prosjekter, eller en god del tiltak. Jeg mener at det viktigste vi kan gjøre det å tenke langsiktig, være villig til å tenke langsiktig, selv om ikke resultatene kommer med en gang, for det gjør det ikke. Det et langt perspektiv vi har med å gjøre. Vi skal snu noen holdninger, og vi skal snu noen systemer. Derfor så mener jeg at det viktigste vi kan gjøre, det å jobbe langsiktig sånn som vi har begynt med. Hvem andre viktigere medspillere i den jobben? Ja, fylkeskommunene kan jo ikke klare noen ting alene. Jeg pleier å si at det bor ingen folk i fylkeskommunen. De bor i kommunene. Vi helt avhengige av et godt samspill mellom fylkeskommunen, de enkelte kommunene, næringslivet, universitetet, utdanningsinstitusjoner og ellers. Altså dette en gedigen dugnad som vi har begynt på, og den håper jeg vi kan fortsette med. Men samtidig så skal vi jo ta inn over oss ros på Agder også for at vi har tørt å satse på dette 10-årige fritt valgprosjektet. Det legges merke til på nasjonalt nivå, registrerer jeg, ut ifra det jeg hører fra folk som godt inne i dette fagfeltet. Og da skal vi ikke stå tilbake for å ta både litt honnør og litt ære for der vi kommet i dag, men vi jo på langt fra i mål.